Birta, Biskopstø, fyrskipar av Kvinnudagur her i Norrlandsløsnon. Hva skjer kvalitet genja? Jeg halte vi genja av medalja vel. Det var nek folk som møtte opp, og øysen til at det var utvart på bøgnløys, djever øysene en større fjöld. Jeg tror en større avhåver fjöld som fær mulig at høyre hva vi er først fram. Et slutt til at man sikkert takke flere timer av fyrskipa? Ja, det teker til sjån det ikke bare jeg som fyrskip, at det er kvinnefella i han som har vært styrtaker til dette tiltaket her. Og at tre at kvinnefellene i han har vi så øyne amnesty som er en parster av fyrrøygingen. Så det er nekva gode krefter som involverer en sånn tiltak. En tydelig dager er han nejår? Ja, vi talte han er stadigvæk nejår. Vi talte at det er nejåt å sette fokus av kvinne i jaunstøve og kvinnepolitiske spurningar. Og vi tar 8. mars og opplagt høve til å bruke dagen. Nå er evne henda dagen harskap mot kvinnen. Hvor just hette evne? Til Amnesty hever i 5 år minst arbeid vi at få for det førske samfunnet at gjøre en holderatland, at gjøre et attak mot harskapet, og særlig mot kvinnen. Og i år har det så etnast jeg finner landstørre vi på at gjøre en holderatland. Så det er Amnesty for å takke at det kom i lær, og så at det så ble det at det er så grunn av en tiltak som Amnesty heier, og i november måned, her som politikeren lover at 8. mars så skulle det alle fyrlige. Hesten der vil så være og flere kvinner og politikere har møtts. Hva skjer vi gjøre? Ja, nu atla vet att våna vet att politikern halda år och att det bitcha vi gör ju på det allite som det blev hanta by Luckman men ösnen blir allmänna kungjort. Och vi förra fylja vi och bland annat på chatte och kvinnefällena kring landet för något ösnen att sätta fokus på detta ämne men det är inte så att vi bara lägger kunna sova. Vi får absolut att hitta efter och fylja vi politikern halda det står lov. Birta, Biskopstø, takk for det, og takk for arbeidet i gjerne. Sjálfur takk.